Brendrup Trailers har utviklet et nytt program båthengere som gjør livet lettere for fritidsfiskere og fritidsseilere. Et stort program båthengere med en totalvekt som går fra 500 kilo opp til 3,5 tonn. En transportløsning for båter fra 14 helt opp til 26 fot. Behagelig fisketur, masse fisk, frisk luft og deilig vær. Nå gjelder det å få lesset båten i en fart, slik at de kan komme seg hjem og spise lunsj. Heldigvis har de nettopp fått seg en ny Brendrup 8222 med superruller. Det gjør lessingen av båten til en lek. Båthengeren er utstyrt med en gangbro. Et praktisk ekstrautstyr. Dermed kan man gå tørrskodd ned og feste karabinkroken i båten. Det er mye mer behagelig enn å gå på den glatte lesserampen. De nye kjølerullene har en dyp profil. Når kjølen på båten kiler seg ned i kjølerullen, styres båten rett opp på tilhengeren. De mange superrullene begrenser energiforbruket ved lessing til et absolutt minimum. Dessuten sikrer rullene at båten ligger stødig under transporten. Legg merke til at båten hviler på kjølen. Båtprodusentene foreskriver at båten skal stå på kjølen. Det er fordi båtskrogets styrke ligger i kjølen. På en båthenger i Brendrup 8000-serie står alle båter på kjølen. Tilhengeren er utstyrt med en helt ny type lysbom som smekkes på festestengene ved hjelp av to håndtak. Rask og enkel å montere. Dessuten kan den ligge innlåst i bilens bagasjerom under seilturen. For å sikre båten maksimalt under transporten, surres den fast i tilhengeren. Festeøynene og festeremmene er bare et par eksempler på Brendrups gjennomtenkte ekstrautstyrprogram. Den nye 8000-serien er utviklet i tett samarbeid med Skandinavias ledende båtprodusenter, blant annet Ryds, Ørnvik, Kvikksilver og Kremobåter. Båthengeren er helt skreddersydd etter din båt. Kontakt nærmeste Brendrup-forhandler for mer informasjon om det store båthengeprogrammet.